Auf die Schälen. Ja, mal Husbidding. Und da. Kommt ein Lehrer. Mit die Scherne. Und. Evet, kostüm üstünde falan mı vereceğim? Ben alt kuru yumuşa. Ben de bir prosten o ütüyü sen ya. Ya. Gör men stor du gör men så du man står i kvarten. Men jag tror det är en fin hjälp att köra. Jag sitter så. Ja, det är bra. Kan du få ny stopper? Vi får et på dyrebutikken hvor det var så trångt med de fire søskenene dine. Og så har hamsterene dårlig syn. Det visste ikke jeg når jeg var lite. Og de har faktisk veldig dårlig syn, og derfor må de egentlig ha i 2-3 dager, eller kanskje i vekka, på å bli kjent med buret før man begynner å kose med dem. For de må føle seg frem og bli kjent med hvor trappen er, og maten og drikken. Og de ser faktisk veldig lite. Så nå bruker en tid på å bli kjent. For en sitron sin. Hun gikk inn i sitt bord. Fyren på en side her. Hun går sånn rundt. Det skjer. Nå kommer den ned. Det har vært en stol i stedet for gnagerstein. A cheer for you.
Skal ha med henne. Saga har misforstått litt. Bommen som skal over i huset. Sitt, tar han med seg på tur. Så hun skal prøve å lage noe eget hi. Ned i staden. Kanskje vi skulle ha flyttet huset ned også, da? Nei. Jeg har aldri kjent noe revl opp det. Like a fever that feels alright. So baby, tell me.